Nå, skal vi bare Atle. Mine vinner, Atle Trynsalad Isaksen. Her kommer Fullbergen etter. Klokka nå norskast 4:45. Og tar hele trådet. Stem 4. Og fjøret tors. 20. mars. Så. Rødde Fullberg, og med løs så kommer Skåreberg. Så annars... Nå tar vi ut... Nå tar jeg sendt live, så... Så var jeg oppe på patchen i Førjøen. Hvis jeg frem med et samtykter i løkningsen om det gjør. Og... her var jeg som skulle fare, altså. Da blir jeg konstantja. Hei, hei, mig stångt som en betyngare stångt, så vi stångte Maurik, syste av Maurik hei stångt, eller syste deg at vi hadde åpnet, han var agrarismesse, 12. mars, så stångte vi ut, og her var stångt syan, og vi er det så stångt i manar og vis som er åpnet til å fere være, så får vi da missa 100,000 kroner i omsetning. Og det er allmænt lønt at jeg er stått løs og arbeider hjemme med olje. Og jeg får 100% i løn og kompensjon. Eller løn. Og det private som er akkurat løs. Jeg får 75% i løn. Syskarum. Og tersma av og fyrtøkene og få noll. Og her er nekk å betale. Her skal vi skal betale olje, vi skal betale elektrisitet, vi skal betale limajal til kringvar følge, og vi skal betale et halvdarejal, vi skal betale halvdarejal til kåta, vi skal betale nekk å penger til forret hele, det knappt at nu kostar nets. Ikke bare at det bruker korsene, men handlaren skulle betale 3600 kroner per terminal, per år. Vi tar det 4, så vi skulle ha 800 kroner bare litt her. Så det er ikke bare at hevende en små fyrtøk i følge. Nei, men vi skulle kanskje gjøre det. Nå tar vi remerskrutsk. Nå, da vet han ikke hvordan så kan heller ikke hvordan. Hva er det som faktisk har sagt her? Jeg tar ikke vei bedre seg sånn. Nå, jeg skjønner at det ikke, så skulle vi ikke tenke så løs. Men det er ikke sånn tenke på at en fyrtøk er stangt, så er unge inntøk. Så til det ditt, nå. Jeg har vært ned, her er så Fullberg. Håper dere finner nekv. Det er for jeg kan da, og så får dere videre til å gi. News om Norge på sånn. Bye.